Hello! Jeg sovna i, jeg vet ikke, 4-tiden eller noe, og jeg har våknet så mye. Åh, det er så typisk at jeg får så dårlig søvn før jeg skal på en ny DPS-time. Jeg skal forhåpentligvis forhøye ADHD-medisindosene mine. Jeg er litt sånn der, jeg vet ikke helt hva jeg skal si når jeg kommer dit, fordi, eller, det er ikke så veldig mye annet enn å si at jeg har ikke merket så stor forskjell. Jeg kommer til å vise han ADHD-dagboka mi. Den er jo latterlig. Den viser jo ADHD i et nøtteskall. For en ting som er med ADHD er jo at du blir veldig sånn yes, det her skal jeg gjennomføre. Jeg skulle jo lage ADHD-dagbok. For hvordan jeg på en måte opplevde ting fra hver dag til dag da, eller i hvert fall sånn en gang i uka og sånn. Men det ble jo bare 17. og 18. juni. Så første dagen, så det var jo da jeg på en måte fikk den her placebo-effekten som man vet skjer. De aller fleste jeg har sett som har tatt ADHD-medisin har vært sånn veldig effektiv den første dagen, kanskje litt den andre dagen nå, og så er det sånn ny. Og det er fordi at du lurer kroppen din til å tro at medisin funker. Og da vasket, skrubba kjøkkenet, vasket overmadrass, tatt klesvasken, følger tunnelsyn, en redigering, frister ikke mobilen mens jeg jobber, trøtt ved 17-tiden, vondt i hodet på slutten. 18. juni tok medisinen 8, sovnet tungt til 10, pratsom i parken, da var jeg ute i parken, vondt i hodet og trøtt fra klokka 3 og resten av dagen. Så jeg hadde mye vondt i hodet i starten, husker jeg, men det har jeg ikke nå lenger. Den andre forandringen nå er at jeg føler at jeg har mer følelsene inni kroppen, at de er litt mer kontrollert enn hva det pleier å være. Jeg har ikke fått tatt medisinen min i dag, for jeg tok siste i går. Så før så har jeg på en måte følt at det er veldig lett å liksom gjøre meg irritert. Alle følelsene er utenpå kroppen, du skal så vidt touche meg for at det switcher til et annet humør. Mens nå føler jeg mer at jeg skjuler hvem jeg er. Jeg skjuler følelsene mine, de er inni meg. Nå kan jeg velge hvilken følelse jeg skal vise fram. Men det er ikke sånn hver dag. Men det er sånn oftere enn hva det har vært tidligere. Og det altså, jeg spurte kjæresten min i går, vi kom hjem fra ferie i går. Og så spurte jeg om han hadde merket noe forskjell, og så før han rakk å si noe, så fordi jeg selv har merket at det, ikke sant? Og da nevnte jeg det med følelsene, og at jeg føler at jeg er ikke like sint så ofte, jeg er ikke like irritert, og det går fortere over når jeg først blir det. Og han var enig i det. Men ting har definitivt stort forbedringspotensiale, sånn at jeg får bare høre hva han sier, psykiateren min, om jeg burde få litt høyere dose. Det er jo vanlig å begynne lavt. 10 er vel det laveste, 20 er det jeg er på. Og så tenker jeg at jeg tror 40 var det neste. Men jeg må egentlig komme av gårde. Jeg har ligget våken siden 10. Jeg har ikke fått sove igjen, men har allikevel ligget i senga i 2 timer. Og nå har jeg ikke råd faktisk. Nå har jeg ikke tid til hudpleierutinen min. Hva er det med meg å ta ting i siste liten? Det er sånn jeg kan gå rundt hjemme i flere timer før jeg skal noe, men allikevel så kommer jeg for seg. Jeg rakk ikke å filme før timen. Fordi når jeg kommer til T-banestasjon, så går ikke den banen til blinde. Så jeg må ta en annen bane som går til et annet sted. Og så måtte jeg gå derfra. Jeg har ikke tatt medisinen min i dag. Og når ting som det skjer, så er det veldig vanlig. Jeg snakket med psykiateren min om det her i sted. Og når det her skjer, så er det veldig vanlig for voksne med ADHD at man går i full panikk-mode. Og det var akkurat det jeg gjorde. Jeg begynner å gråte på fucking T-banestasjonen og tenker, hva faen gjør jeg nå? Jeg ringer kjæresten min, bare hva faen, det står ikke, banen går ikke, jeg vet hva jeg skal gjøre. Og så bare legger jeg på, for jeg må bare fokusere på at jeg må komme meg hit. Og så begynner han å skrive, men du kan, det går kjappere å gå, du kan ta Voi. Jeg bare, men du kjenner meg såpass, du vet at jeg ikke kommer til å finne fram når jeg er stresset, det er så kort tid, du vet her, hvorfor sier du dette her? Jeg er så slitt nå, for jeg var så stresset. Og så ender det opp at jeg finner en Voi, skriver inn adressen. Jeg tør ikke å ha mobilen i den mobilholderen på Voi, fordi at forrige mobilen min falt ut og ble knust på bakken. Så hvert minutt så sjekker jeg om jeg har kjørt riktig. Det er sjeldent jeg kjører riktig, så jeg må snu, kjøre tilbake ofte. Klokka er kanskje kvart på, jeg skal være der om et kvarter. Pleier å være her en halvtime før. Kjører. Etter 10 minutter så er klokka, ja, eller jeg kom fram 10 på 1. Skulle være her rett. Innser at jeg har skrevet feil adresse, at jeg er på et annet sykehus. Begynner å gråte. Ringer kjæresten min. Hva faen er det nå? Jeg kommer ikke noe mer. Der er det en taxi. Nei faen, den var ikke ledig. Gråter. Hva faen skal jeg gjøre? Og så fant jeg riktig adresse. Jeg husker ikke om det her var Diakonhjem en gang. Noe det er, tror jeg. Eller jeg er usikker. Enda, om det er det. Jeg husker ikke.
Skrev vi en ny adresse. 17 min å gå, og det var 5 minutter igjen til timen min. Mot alle odds så putter jeg mobilen min inn i den holderen på Voien. Tenker jeg må bare kjøre saktere, men jeg kan egentlig ikke kjøre saktere, for jeg må være her ganske kjapt. Kjører. Kjører forbi en vei, og jeg skjønte ingenting. Det sto at jeg kjørte feil. Innser at det er en lang, tynn grusvei. Voien går jo så vidt oppover der. Plutselig i midten av den grusveien så er det to sånne gjærer som går sånn, så jeg må liksom sånn her med Voien, og Voien er for lang, så jeg må liksom bære den over. Og jeg kjører, og så kommer jeg fram hit. Endelig parkerer Voien. No parking zone. Jeg bare, fy faen, kødder du med meg, eller? Så måtte jeg kjøre den et stykke, og så fant jeg parking zone, og så var jeg her klokka 59. Det er en av de verste dagene jeg har hatt på lenge der. Altså, fy de. Så nå, her parkerte jeg Voien. Men jeg kom langt derfra og parkerte den der. Jeg pleier jo å komme herfra på det jordet. Ikke sant? Så jeg kom jo fra en helt annen vei. Jeg skjønte ingenting. Nå må jeg bare sjekke etter kjæresten min og skrive. Åh, han er så søt. Så når jeg endelig sendte bildet av at jeg var fremme, så skriver han. Åh, bra. Typisk at alt går rett vest, men det ordnet seg jo. Du får bare gå inn og sette deg og hente pusten. Går bare oppover herfra. Du er flink, kjære. Lykke til med timen. Bare si ifra når du er ferdig. Så jævla søt. Og så skrev jeg bare takk for at du er så god i situasjoner som dette. Jeg er ferdig nå. Jeg aner jo ikke hvordan jeg kommer hjem da. Så skrev han bare, hvordan gikk det? Du kan jo bare gå hjem etter Maps. Det er jo en fin tur. Så kanskje det er lettere å finne frem neste gang hvis noe lignende skjer igjen. Hvis du går ut av nå som du har god tid. Og så har jeg mistet kortet mitt, og det er jo bare alt, det er bare ræl. Timen gikk bra, fått økt dosen min nå, fra 20 til 40. Når jeg kom dit, så fortalte jeg jo om alt dette her, og jeg smålo litt, fordi det er jo altså, den panikken man får når ikke ting blir som man ser for seg om man har dårlig tid. Den er høy, ass. Jeg fortalte jo litt om hva som hadde blitt litt bedre, og han hørtes jo imponert ut, og han sa jo også at medisiner kurerer jo ikke ADHD, sånn at enkelte ting må man jo jobbe med selv også, og det vet jeg jo. Så det er jo derfor jeg muligens skal starte på det her ADHD-kurset i slutten av september. Hver uke i 14 ganger. Så vi snakket jo litt om det kurset, og at stressmestring som det her er jo noe man lærer seg. Hvordan man kan lære seg å ta et skritt tilbake og bare tenke at ting blir bedre. Ja, det ble jo litt brå slutt der. Jeg fikk jo ikke hentet ut medisinen min samme dagen, fordi jeg hadde ikke bankkort. Og så på tirsdag så fikk jeg hentet ut medisinen min, men så sa han fyren som satt der at du har ikke dette på blå resept. Og jeg vet da faen. Så jeg bare, nei, jeg vet ikke. Han bare, ja, det står ikke det her. Jeg bare, nei vel, da har jeg sikkert ikke det da. Ja, greit, det blir 600 kroner. Hva? Ja vel, ja, ja, greit. Og så på vei hjem så bare, herregud, det kan jo ikke være 505 kroner forskjell på Ritalin 20 milligram versus 40 milligram. Så jeg skjønte ingenting, så jeg snakket med kjæresten min, og han bare, sjekk på Helse Norge om du hadde blå resept på den andre. Og visst faen hadde jeg det. Og dette her fikk jeg ikke gjort før, for greia var at jeg skulle jo til frisøren på denne tirsdagen. Jeg var jo på mandagen og hentet og var hos psykiateren, og så var dette på tirsdagen, men da var jeg på hos frisøren, så jeg fikk ikke gjort det før etter frisøren, nå som var sånn 4-5-tiden. Så var jeg uansett for sent å ta medisin den dagen også. Og så prøvde jeg å ringe psykiateren min og si at, hallo, hva er det som har skjedd her? Men så var linjene stengt. Sleit jeg skikkelig med å sove fra tirsdag til onsdag, så jeg våkna sent på onsdag, kanskje 12-1-2. Og så ringer jeg, og så viser det seg jo at jeg hadde riktig, og at han hadde bare, åja, ups, dette er jo en feil. Og så fikk jeg blå resept, og så måtte jeg ned igjen på det apoteket, og så måtte jeg bytte og få riktig. Ikke bytte, men jeg får å få tilbake penger. Gikk det an å få på kortet? Nei. Så jeg går fremdeles rundt med sånn 400 kroner i småpenger. Gøy. Så det var dagens lille historie. Men på torsdagen så reiste jeg. I dag så er det jo tirsdag 2. august. Og på torsdagen så reiste vi til Bodø. Jeg drakk ikke på torsdagen, fordi at man skal ikke ta medisin når man drikker. Men jeg tenkte at siden jeg er på tur, så er jeg redd for at jeg får bivirkninger. Så jeg har faktisk ikke gått på medisiner på over en uke. Oi, disse har en annen farge. Disse er gule, men er jeg like redd nå som sist? Nei. Jeg grua meg litt, men jeg bare gjorde det. Klokka er 12. Få se hvordan jeg blir på denne her da. Jeg driter i om det er placebo. Jeg trenger å få gjort ting i dag. Så jeg håper placeboen kikker inn, og i hvert fall, ja. Ok, så nå har det gått et par timer. Nå er klokka 2:30. Merker jeg noe? Jeg kjenner at jeg er sliten i kroppen, men jeg føler jeg på en måte har, hvordan skal jeg kalle det? Ikke uro, for uro er negativt. Fordi jeg føler jeg kan ligge i ro, på en måte, men det kribler mer.
i kroppen sånn. Jeg blir mer sånn. Og når jeg placebo, I don't know. Jeg får jo ikke egentlig sjekke av virkningen før det har gått noen dager, og se om jeg kjenner noen forskjell, og sånn at jeg kjenner ikke noe. Jo, det så vanskelig å si, fordi jeg sånn her uten medisiner også, at det går sånn her, at jeg plutselig får en storm med følelser, eller en storm, men at jeg også får en følelse av positive vibes, at jeg vil rydde, at jeg vil, ja. Det var jo sånn, etter at jeg dusjet og tok i den her, og drev med hudpleien, og måtte vente mellom hudpleierutinen før det tørka, før jeg kunne ha på, så vasket jeg jo vasken og dusjen og sånn der, men det gjør jeg jo også noen ganger, på en måte. Men straks så kommer det en fyr som skal kjøpe senga mi, så jeg må rydde litt plass, sånn at jeg får dratt den ut. Det har gått noen dager. I dag så det søndag, og jeg har ikke tatt medisinen min på 2 dager. Jeg tok den i dag. Jeg har ikke tatt den på noen dager fordi tilfellet jeg skulle ut og drikke fredag eller lørdag. Noe jeg ikke gjorde. Og så har jeg liksom følt at jeg på en måte har brygget på en sånn depresjonsperiode igjen. Det begynte i starten på den uka her. Jeg var ute og møtte faren min og fetteren min og hans kjæreste. På torsdag. Jeg hadde ikke noe driv, jeg hadde ikke noe lyst. Men jeg visste at hvis ikke jeg får se fetteren min nå, så får jeg ikke se han på 5 år igjen. For det går typ 5 år mellom hver gang jeg ser han. Det var motivasjonen min å få treffe han igjen. Det var kjempefint å se han igjen. Jeg vet ikke om det er medisinene mine som har gjort meg så tung. Den uka her, eller om det av vanlige årsaker som den depresjonen jeg har. Men jeg... Åh... Jeg vet at folk som sitter med indre uro vet hvordan det føles inni hodet. At man så gjerne liksom tenker at livet egentlig ganske enkelt å leve, og det bare å liksom snu tankene dine om til noe bra. Men jeg skulle så gjerne ønske at de som betyr noe for meg i mitt liv visste det. Hvordan det føles for en dag. Fordi, åh, jeg vet ikke hva jeg sier. Jeg klarer ikke å snakke. Åh, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Det bare så mye. Enkelte ganger så klarer man liksom å beskrive hele hjertet sitt, mens andre dager så det sånn, så det som jeg sitter og tenker, men jeg tenker ikke på noen ting. På en måte. Hjertet mitt dunker, hodet mitt fullt samtidig som det tomt. Jeg vet at det mange som forstår meg, og som opplever det samme som meg, og som skjønner hva jeg mener når jeg sier det jeg sier. Dette med at man ikke klarer å ta fatt i ord og beskrive den ekstreme frustrasjonen man sitter med noen ganger. Jeg hadde et ørelite håp om at nedstemtheten på fredag og lørdag var fordi jeg ikke tok medisinen min. Men så har jeg jo tatt den i dag, og jeg føler meg jo verre, egentlig. Og det som på en måte gjør det sånn at jeg får tårer nå, er ikke fordi jeg, en liten del fordi jeg på en måte er lei. Men kjæresten min sov her i natt. Det siste dagen av ferien hans nå. Jeg har ikke klart å være med han den helgen her. Fordi selv om jeg vet at han vet at jeg er sånn som dette, så vil jeg på en måte heller ikke at han skal se meg sånn. Og det så trist. Og det sånn, det ikke det at jeg skjemmes. Men jeg føler at jeg drar han ned. Og jeg føler at jeg skulle ønske at han ikke hadde en kjæreste som var som dette her. En kjæreste som kunne gi han liksom en ferie. En ordentlig ferie. Jeg hater ferie. Eller, jeg har et veldig ambivalent forhold til ferie, fordi at folk har denne mentaliteten om at man skal gjøre så mye når man har ferie. Men mitt liv baseres på om jeg har en bra eller en dårlig dag, om dere skjønner. Og jeg ber han snilt, jeg er ikke noe sånn angripende, eller sint, eller irritert, eller noe, men jeg ber han om å dra, fordi jeg vil heller at han på en måte skal kjede seg alene enn kjede seg med meg. Jeg har hørt om og lest om folk som sammen med mennesker som sliter psykisk, og hvor ekstremt tappende det kan være. Og det liksom,
Jeg har så mange følelser rundt det, fordi jeg har vært opp og ned hele livet, men jeg har vært mest positiv. Jeg har hatt energi hele livet. Jeg har vært overalt. Og det er så ekstremt frustrerende å være i et forhold med en person som bare vil deg godt, og som vil gjøre ting. Men så klarer ikke jeg. Jeg er paralysert. Jeg klarer ikke tanken på å kle på meg. Han lagde frokost til meg på senga fordi han vet at jeg er sliten. Og jeg må slenge på en energi jeg ikke har, fordi jeg er takknemlig for at han gjør ting som det. Men at jeg kjenner ikke noe glede, og jeg får så dårlig samvittighet, fordi jeg vet at han prøver, men han vet ikke hva han skal gjøre, hvis du skjønner. Og han liksom sier at han kan sitte på stua litt, mens jeg liksom gråter meg ferdig. Men da blir jeg stresset over at noen sitter og venter på meg, på en måte. Jeg liker følelsen av å vite at jeg er alene, da. Og jeg føler jeg bare kaster bort gode dager av hans liv, selv om jeg vet at han ikke tenker sånn. Så er det vanskelig for meg å se, på en måte. Jeg setter en cola her til deg, som du kan drikke når du vil. I går så prøvde jeg å trosse dette her. Så jeg sa, vil du komme hit og spise taco og se fucking Åmål? Ja, det ville han. Så jeg kjøpte taco, og så spiser vi tacoen, og så sier han takk for maten. Og så sier jeg at det her er liksom det jeg klarer akkurat nå. For å vise at jeg liker deg, for å vise at jeg tar vare på deg. Fordi jeg er ikke til stede mentalt, da. Og det er vondt å være sånn, fordi man bare, man klarer ikke noe annet akkurat nå. Jeg tror at den perioden her nå kom veldig fort, fordi det har vært ferie, og vi har reist mye for meg å være. Fordi jeg har denne konstante følelsen over at jeg vil at kjæresten min skal ha en bra ferie. Så jeg har tatt meg sammen. Veldig. Og jeg tror nå at kroppen min er veldig sliten på grunn av det. Han begynner på jobb igjen i morgen. Og jeg har et ambivalent forhold til det også, fordi det er positivt, fordi da holdes han opptatt av noe som er viktig. Han er på et sted hvor han trengs, og føler seg viktig. Og jeg kan liksom slappe av litt. Samtidig så synes jeg det er veldig vanskelig å omstille meg. Jeg føler på en måte at nå har jeg kastet bort 3 uker av hans ferie på, jeg vet ikke. Og jeg skulle ønske at vi hadde mer tid, sånn at vi kunne gjort mer, da. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor jeg velger å filme dette til denne videoen, men for et par dager siden så fikk jeg en sånn intens følelse av at jeg ikke trengte noen. Jeg blir ekstremt motivert og inspirert av å se mennesker klare å leve på egen hånd. Fetteren min og hans kjæreste bor for tiden i India, og de har bare reist verden rundt, og de møttes på noen sånn yoga-greier på Bali, og ble forelsket under en foss i fucking regnskogen. Og når jeg ser at mennesker lever som det, og klarer det, så blir jeg så ekstremt motivert til å bare. Så det her var jo den følelsen her fikk jeg på den torsdagen da jeg møtte han. Jeg ble så ekstremt sånn, jeg var ute og gikk, snakket med Camilla på telefonen og bare sånn, jeg trenger ingen, jeg kan bare sette meg på et fly og jeg kan bare reise hvor faen jeg vil. Og det var så ekstremt befriende. Bare, jeg har jo jobben til det. Jeg er ung, jeg har ikke barn, kjæresten min kan være her i et par måneder mens jeg er ute og bare reiser, opplever ting. Bare tenkte sånn, hva faen er jeg? Jeg kan så mye mer enn det jeg egentlig tror. Men så varte det bare noen timer. Så ble jeg trøtt, og så. Jeg går jo på DPS nå, og jeg skal begynne på disse ADHD-kursene. Som psykiateren min sier, så medisinen hjelper, men den kurerer jo ingenting. Men hvor faen skal jeg begynne, da? Jeg føler jeg har begynt på nytt så mange ganger. Av å prøve å ta tak i meg selv, og jeg er avhengig av å starte dagen min med trening for i det hele tatt klare å leve. Det kan jo ikke være sånn. Jeg vet ikke helt hva det her var, men jeg føler meg bedre. Jeg bare har så vondt av at jeg ikke klarer å være en god kjæreste. Det tar skikkelig på meg. Og jeg vet at jeg har snakket om dette før på kanalen. Og jeg vet at det er flere av dere som føler det samme. Og det er forferdelig vondt, fordi selv om man sitter i en posisjon hvor man lever, men ikke klarer å leve, så fortjener man
et menneske som vil deg godt og som vil være med deg, men så kjenner du på den følelsen at du ikke klarer å være gjensidig. Og det er vondt, men takk for at dere hører på meg og vil meg godt. Jeg skal fortsette på disse litt til. Om en uke så skal jeg tilbake igjen på DPS. Og jeg håper at disse gjør det litt bedre for meg. Frem til nå har de skapt litt uro. Jeg vet at det er en bivirkning. Bare jeg har ikke den energien til å drive og prøve ut så mye medisiner. Jeg blir så sliten av det. Jeg har klart å dusje i går da. Og skåre. Og det høres rart ut for folk som ikke sliter psykisk. Men det er en milepæl på mange. Så jeg føler meg i hvert fall fresh. Selv om jeg ikke føler meg fresh inni meg. Jeg føler meg fresh på utsiden, men det hjelper. Hei ja! Heldigvis så hadde jeg ikke nok energi til å redigere ferdig videoen, sånn at jeg fikk publisert den for noen dager siden, fordi jeg har funnet ut av noe. Jeg har googlet Ritalin og fatigue, altså at man føler seg liksom, man har ingen energi, og når jeg skriver på telefonen, så er det som at jeg skriver med iskalde fingre ute i snøen, altså det går sånn her. Jeg føler hele livet mitt at ting går så sakte, og at kroppen er så ekstremt tung, og at det kjennes ut som jeg har, altså hele tiden, så kjennes det som jeg har ligget i senga i strekk i flere dager. Den type følelsen. Fordi i går så sov jeg hos kjæresten min, han dro på jobb, følte meg fresh når jeg sto opp, noe jeg som regel gjør, eller fresh i forhold til den jeg er, etter jeg tar medisinen. Fordi når det har gått en time eller noe sånt, etter jeg har tatt den Ritalinen, så blir jeg sånn her. Jeg har ikke styrke i kroppen, det føles som jeg har en sånn sykdomsfølelse nesten. Bortsett fordi jeg har ikke noe vondt i hodet, eller, men jeg føler meg litt ikke beruset heller, men som om jeg har drukket et par øl, at liksom synet er litt sånn, det henger igjen litt. Og jeg har googlet at dette er vanlig når man øker, eller jeg vet ikke hvor vanlig det er, men at det er noen som får disse symptomene etter økt dose. Mener å ha lest at ikke det var like vanlig på Ritalin. Men at det skal vanligvis bli bedre etter noen uker. Men jeg har jo jobb i barnehagen i morgen og på torsdag. Jeg kan ikke jobbe sånn. Jeg føler meg jo som en zombie. Fordi greia er det at jeg skal på et arrangement, muligens, på torsdag kveld. Og da blir det jo sikkert alkohol. Sånn at da tar jeg ikke medisin uansett. Så hvis jeg på en måte prøver å ha medisin på jobb i morgen, bare at jeg har prøvd, og så på torsdag så dropper jeg det, og så ser jeg hva er en forskjell. Fordi i går, var det jeg skulle si, jeg hopper jo like fort ut av ting, og får distraksjoner, og så glemmer jeg poenget, fordi jeg bruker så lang tid på få folk til å se historien der jeg er. Så sånn sett så virker jo ikke det jævla medisin. Men! Jeg sover kjæresten min, han dro på jobb klokka 7. Jeg sov til 9:30, tok medisinen min, lå i senga, slapp av i en halvtime, rydda litt, spiste litt frokost. BAM! Plutselig så bare sånn, wow, hva skjer med kroppen min? Jeg har ingen energi. Og jeg lå i senga hele dagen, og så kommer han hjem, og så spør han om vi skal spise sushi. Jeg bare, det er så dårlig. Men så ender det opp med at vi liksom stikker og spiser, og jeg gråter mens jeg spiser, for jeg er så sliten i kroppen. Og jeg gråter, og jeg føler ikke jeg klarer å bruke de spisepinnene, fordi hånda mi er så ekstremt sløv, og jeg er så ekstremt sløv. Og jeg satt og duppet av ved bordet. Altså. Men jeg får bare bite tennene sammen. Jeg skal på DPS igjen på mandag den 15. august, så det er bare sånn 6 dager til. Så jeg skal ta det opp da. Bare, hallo! Men den videoen her ble ganske lang, så hvis dere har sett hele videoen her, så finner dere, oi, creds. Kommenter et rosa hjerte. Hvilket smelter rosa hjerte? Hvis dere har sett hele videoen, fordi da blir jeg veldig glad. Ok, takk for at dere så videoen, og så snakkes vi igjen i neste video. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om det er noen videoønsker. Så snakkes vi. Ha det.